Det er fast, og vi skal holde på helt fram til den 17. mai. Vi er Altarussen 2022. Nu er det den 26. april. Snøen er kommet. Kanskje er det føre til å dra opp på ski i løpet av russetida. Utenom det, så skal vi drikke og kose oss. Vi er Altarussen 2022. Det er nå 3 år siden at russen kan feire uten noen restriksjoner overhodet. Vi er Altarussen 2022. Jeg håper at dere her i Alta koser dere og lykke til med feiringa. Altarussen 2022, dere kommer til å gjøre Alta til festebyen. Ha en glimrende russetid.